Da har vi med oss en Massey Ferguson 1740 og en 1765. To traktor på henholdsvis 40 og 67 hestekrefter. Der har vi begge utstyrt med front trepunkt, og der sitter det en plog i passelig størrelse. Og Daril, kan du fortelle litt om den? På den lille 1740'en så har vi en V-plog på 1,80 meter, som er helt suverent til den største traktor. 1765, der sitter en plog samme typen på 2,10 meter. Med supersving, du kan pløye, du kan samle, du kan kjøre høyre, du kan kjøre venstre. Diagonal. Hvis du har behov for å komme fram med en plass der litt smalere, den blir for bred, så kan du sette 1,80-plogen på denne traktoren. Det kan også gjøre. Alle sammen leveres da med det smale kategori 1 trepunktfeste. Ja, her har vi faktisk en med bredt kategori 1 og en med smal. Stemmer. Og du har rammet deg begge. Jeg har rammet deg begge.